Vi starter jo som zombie da. Det er jo litt bullshit, kjedelig og hesteskit. Men hvor er folk? Utenfor mappet, ja. Skulle ikke vært lov. Nei, det går jo ikke an det her da. Du kommer jo ikke til. Hvis du ikke bruker den der. Ok. Vi bygger bare såpass langt at vi er over det. Altså... Sånn cirka her, hopp! Daria! Triple kill! Jeg må lage en base. Du, det er mer ett spreng som jeg tar, og så er du borte. La oss ødelegge for han. Vær skikkelig dust, liksom. Hva er det da, datt du ned? Haha, lol. Sorry, altså. Ser ut som det her går greit. Vi er ikke blitt så mye renne, altså. Zombie! Ok, jeg tror vi livet. Zombie er bak meg! Ok. Det funket ikke. Jeg ble bare jævlig lei å spille zombie. Faen. Der ja! Ja da! Jeg hittet han. Men jeg hittet han ikke. Der ja! Kom igjen, pussy. Der ja! Ok, jeg må liv. Der ser jeg sånn pakker, det betyr at det er sånn. Ok. Suicide. Ouch. Du så ikke... Nei, ok. Ok. Dust. Det der er jo litt minst tenkelig. Ja da. Dominere nå. De grønnes base. I'm on my way. Hvorfor i all verden er det et svært høl her? Oh shit. Oh shit! Elev! Elev fortsatt! Etter for skudd! Nei, jeg kunne treffe der. Fjerde plass. Hvorfor får ikke jeg lov å bygge noen ting? Take to the sky.
Så jævla dust du skal være da, din penis! Fitte. Dust. Seriøst, kan vi få bort den der? Hallo, gå vekk! Jeg har 4 liv, dette ned så dør jeg. Seriøst, fuck off! Nei, fuck det her, altså! Går det an å være med en kuk? Det var veldig trist, da! Oh, fuck han der! Disconnect, bitch! Bitch! Fokusere på meg, kom igjen! Fokusere på meg, ikke mikrofonen min! Fokusert på meg! Da har fokusert du på meg. Ok. Så, tusen takk for at du så på videoen her. Den har vært jævlig kjedelig, jeg vet det, så sørg for det. Men jeg har laget et klipp for en liten stund siden som jeg laget bare for artig. Jeg visste ikke at jeg kom til å bruke det på YouTube eller sånn. Jeg laget det egentlig for å legge det ut på YouTube, men dere skal få se det i slutten på denne videoen her. Så, egentlig sørg for det du kom velkommen ut. Det du kommer til å få se nå, fordi det er veldig random stygt, egentlig. Så, nyt det. Så, hvordan skifter jeg fra facecam til det lille ekle klipp, eller rare klippet, skal vi se her.